og god lørdag på en fantastisk dag. Det er mye å feire på, Thoresen. Hør på dette. VG har på forsiden. Takk, Jon. Tirsdag tar vi Danmark. Dagbladet slår til med «Nå tar vi dere, Danmark». Altså, vi er tilbake som fotballnasjon. Vi har bare en slags treningskamp mot Danmark nå på tirsdags, før vi da skal, vi skal til Ukraina og Polen og er europamestre. Og det var en redningsmann ute på banen I går, og vi sitter jo på nok så unike opptak da av hva som foregikk før Jon Carew entret Ullevål I går. Nemlig, for det folk sjelden hører jo da denne dialogen mellom trener og da spilleren som skal ut, I dette tilfellet da Carew. Aldri blitt publisert først, du hører altså det her aller først I 9-timen. Dette da ordvekslingen mellom Drillo og Carew. Jon, kom her. Du, nå tar du av deg perlene. Nå har du varmet opp nok I dem. Ta på deg skoene inn igjen. Jeg skal ikke spille med dem. Nei. Du, nå går du ut her, og så skaffer du en straffe. Om nødvendig, så filmer du altså. Ja, hvilken film da? Ja, bare ta den du kan da. Jeg ikke gudfaren. Ja, ta gudfaren da. Jeg sa gudfaren. Kom igjen. Bare rolig rundt. Kom igjen. Ok, jeg løper da.